Hjelp. Hjelp. Ok, nå... Vi står overfor et problem. Et problem. Birgitte? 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 Som dere ser, så har vi funnet alkohol i en av skapene på hytta. Og det er veldig alvorlig, for dere er jo en gjeng med alkoholikere. Og som alkoholikere flest, så kan man ikke ha alkohol i skapene sine. Derfor kan vi ikke ha alkohol på hytta. Men jeg vil bruke denne anledningen til å vise dere en øvelse, en læring. Held det ut i vasken eller ut på gata. Bli kvitt det som er. For som alkoholikere, så kan dere ikke ha vin i skapet. Jeg vil faktisk berømme en person. Nei, det er ikke det. Jeg vil berømme Trond. Kan du komme opp litt? Trond, han er jo også alkoholiker. Men han er veldig ulik en alkoholiker, og det som han har gjort, det sier så mye om han, hvor langt han har kommet. For det var han som fant alkoholen. Og i stedet for å gå og... Slåttrakk! I stedet for å gå og gjemme seg og drikke opp, så kom han springende til meg og sa ifra. Men som det, så skal Trond få lov til å helle ut den siste flaska. Det er når han har kvittvin eller noe sånt. Så hvis du heller ut den her nå, og gjør deg ferdig med alkoholisme. Yes. Ok. Ja, det er bare her. Ja. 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 Ok, bare... Det er bare heller ut. Ja. Kjempebra, Trond. Få det ut. Hæ? Hvis du ser at dere presser, Trond. Nei, men... Hvis du ser at dere presser... Jeg har ikke presset noe mer, da. Ikke press mannen min. Jeg kjenner jo mannen min. Ikke ja, gjør det, Trond. Jeg ser at du ikke vil. Det er så dårlig gjort. Nei, men Trond, det er så dårlig gjort da for Trond. Marielle, Trond er en alkoholiker. Og som alkoholiker flest, så kan ikke han ha vin i skapet. Derfor så må han tømme ut vin som en lærdom. Det er jo derfor jeg er. Det er helt uhørt. Du kan ikke kaste. Du kan ikke helle ut vin. Det er veldig... Vet du hva? Tenk på alle de barna eller menneskene i verden som ikke har vin. Det er så nei, jeg synes det er skikkelig uhørt. Å stå og så helle ut dyr vin på den måten, nei, det gjør man ja, ikke. Men problemet er at vi er en gjeng med alkoholikere, og derfor kan ikke vi ha vin i skapene. Så enkelt er det. Den vinen må tømme. Trond! Trond! Nå tar du og heller ut den vinen. Låser vi inn et sted. Marielle, kanskje du kan gjøre det? Ja, du kan. Altså, du er jo min partner. Ja, du kan. Du må også helle ut vin. Vi er jo i et team. Ja, skal jeg bare da... Bare helle ut. Jeg har ikke så store valget, tenker jeg. Og jeg har ikke noe veldig valg. Sånn. Altså, det er alt, det. Nei, det holder ikke det, kanskje. Nei, få det ut. Men det er alt, da. Der var det tomt. Jeg kjenner bare at jeg ble... At det var veldig at den vinen var såpass god, og den bouqueten på den vinen er veldig sterk, altså. Det er egentlig en dyr vin. Så det var det som plaget meg. Det var ikke noen andre at det de helte ut vinen, det er jo ikke... Men det er mest at jeg er veldig glad i gode viner, da. Det, sånn som jeg ser det, så kanskje utfallet var vel egentlig det beste som det kunne blitt. Det var en vanskelig situasjon å stå i for alle involverte, vil jeg si, tror jeg. Ikke sant? Eller? Men nå er jo vinen borte vekk, og det er jo kjempebra.